Høljes mylle. Det var en gang en mann og en kjæring som bodde på en plass langt bort i skogen. Kjæringen tror jeg hette Kjersti, og mannen hette Hølje og drev som myllar. Mylla hadde han et godt stykke fra huset sine. Det var da nest fyr jul. Hølje hadde mykje maling og travelt, men så kom mylla hans i ustand, så hun ville ikke på noen måte gange. Hølje arbeide og arbeide, men gikk hun i beite, så stansa hun at. I nærheten av Hølje bodde ei forferdelig trollkjæring, som hadde gjort Hølje mykje vondt, og han var til å lure på om det var hun som hadde stansa mylla for han. Spøkeri hørte han alt som tidast, men Hølje var ikke redd. Denne Høljen skulle være så vigheten sterk, at det var ikke mange som våga seg i lag med honom. En dag ville han bort og arbeide med mylla. Da han kom nede i kvennhuset, fikk han se noe svart som sto og helt kallen. Da resten ned og så. Det var gamle Erik som sto der. Ja, Hølje blei så sinna. Han tok faen med seg inn i kvennhuset, sette både bein i honoms i kvennaside og mol bein i honoms opp til knes. Ja, sia den dagen har faen haft hestehovar. Da måtte faen gjøre godt. Han måtte love å skaffe Hølje et kvartel gullpenning. Hølje slepte faen. Penningen fikk han, og mylla gikk som før. Så en dag kom trollkjæringen med tiggarpøsen, og spurte Hølje om hun måtte få litt mjøl i pøsen. Ja, du skal få mjøl, sa Hølje. Så tok han av det beinmjølet som han hadde malet av gamle Erik. Trollkjæringen takka og let vel. Hun reste hjem med mjølet, og om kvelden skulle hun til å koke grøt, men da hun rørte ned i mjøl, så for det opp gjennom pipa som et skott. Ja, da blei hun så sinna at hun tenkte Hølje skulle få det att. Hølje hadde to riktig gille ky standans i fjoset. Om morgon da kjæringen kom og skulle stulle, så låg den ene kyr i stokk død. Da blei der sett manngard på trollkjæringen, og hun blei dømt til å brennes. Der blei oppgjort en stor varme, og trollkjæringen blei lagd på. Siden den dag hørte jeg ikke gjete mer den trollkjæringen.